Vi står på Torøya og ser Åsa i det den runde Trangsholmen på vei inn til Sandefjord torsdag 30. juli 2009. Åsa er en kopi av Osebergskipet og oppkalt etter dronning Åsa, som Snorre mente lå i denne graven. Åsa hadde overnattet i Tallaksand og fikk problemer med å runde Holsøy da det var usedvanlig frisk vind denne dagen. Heldigvis kom kystvaktskipet Nansen forbi og var snill og assisterte Åsa rundt Holskjær. Gaia hadde gått ut for å eskortere Åsa inn fjorden, og vi ser her Gaia i det den runde Trangsholmen. Lenger inn ser vi Åsa høyse seil. Det er to flotte vikingskip vi ser her som stevner inn fjorden. På brygga i byen var en stor mottagelseskomité med ordfører i spissen, musikk og sangkor. På grunn av den sterke vinden ble ankomsten forsinket med omtrent 2 timer. Men etter det vi hørte holdt mottagelseskomiteen ut og ga Åse en verdig mottagelse da den omsider kom inn. Det er ildsjelen Per Bjørkum som har realisert en drøm som han har hatt siden han for ca. 10 år siden bygget en modell av Osebergskipet. Bjørkum drev en trevarefabrikk og høvleri i mange år. For 3 år siden solgte han bedriften, og da bød anledningen seg til å forfølge drømmen og bygge en kopi av Osebergskipet i full skala. Osebergskipet har alltid vært omtalt som et skip til stas og som ikke var sjødyktig for havseilas. Dette har Bjørkum ansett som tvilsomt og vil gjerne bevise at skipet også var en havseiler. Det har han og 18 andre til fulle bevist med sitt seilas fra Riga i Latvia til Sandefjord under svært variable forhold. Han har finansiert og står som eier av skipet som det tok 3 år å bygge i Latvia. Man håper nå at en stiftelse kan påta seg vedlikehold og utgifter med å bevare skipet slik at det kan bli i Sandefjord. I motsatt fall kan han tenke seg å selge skipet. På tross av det dårlige været har mange småbåter kommet ut for å følge vikingskipene inn fjorden. Vi ser at Åsa gjør god fart inn fjorden. Under overfarten fra Riga over Østersjøen må farten opp i 10 knop, så Åsa er en god seiler.
Vi ønsker P. Bjørkum og Åsa lykke til, og håper at Åsa får bli i Sandefjord for alltid.